Velkommen til studiooppdatering dag 5. Rekka Migler. Velkommen til en garasje som ligger midt I Oslo, et eller annet sted. Sånn ser det ut I denne garasjen, men her skjer det faktisk noe mer. La oss gå og ta en titt. Her har vi en svær bombe stående. Men lenger inne I hula her, så spilles det nemlig inn rockeplate. Skate rockeplate. Hei, Torgeir. Hei. Hvordan formen? Men det ganske bra. Hva driver du med nå? Jeg spiller litt basket her da, vet du. Spiller du basket her? Ja, basket her da. Hva du spiller på da? Kanskje ikke en veldig gammel basket her, som fra 1969. Oi, det burde ikke den ha vært på et museum? Ja, den omtrent like gammel som meg, så burde kanskje jeg vært her også. Det lå du bakpå hele veien! Hvordan har det gått? Du glad? Ja. Hvorfor det? Jeg synes det så gøy å være I studio. Ja. Simpelthen elsker å være platartist. Platartist? Du vel faen ikke platartist? Han platartist. Ikke sant, Ruben? Ja. Den lyden, den kan bare du. Den godt, det godt bevart hemmelighet. Det du som har skrevet oppskriften til denne tøffe lyden. Ja da. Få høre litt. Nå! For en fyr! Du må gå med sånn... Du fornøyd? Ja, det var jævlig gøy at du kunne bruke Big Muff. Vi Big Muff 68! Ja, enig. Jeg har rett. Jeg har rett. Når jeg spiller gitar. Kjør på! Nå det podcast. Nå det podcast. Nå det podcast. Nå det podcast. Hvilket ditt favorittord, Espen Erbik? Bevares. Hva ditt favoritt banord? Faen. Ja, sitte her. Sitte her. Her ligger Lars I fosterstilling I påvente at fosteret hans skal komme ut av magen og bli et ordentlig menneske. Sånn ser et gammelt fittetrinn ut. En annen til. Vent da. Fuck meg, ass. Ser ut til å være mer fastlåst enn på lenge. Her Joar Hoel Larsen. Kunstnerpause. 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 We'll be right back.
Og da spiller jeg rock. Lock. New shoes. Syng en sang om klokka. Det der det noen som har betalt penger for å få til. Just a passing breeze.